Hei dere! Som dere vet, så har jeg hatt en konkurranse gående om å vinne vårt nye B2-kurs. Og nå skal jeg altså kåre vinnerne av dette B2-kurset. Det har vært veldig mange som har svart på konkurransen, og veldig mange som har hatt lyst til å få dette kurset, så det er jo veldig hyggelig. Og nå skal jeg altså komme med da tre vinnere. Det er tre vinnere som får Note B2-kurs på 3 måneder til en verdi av 5790 kroner. Og det er veldig hyggelig for meg å kunne gi noe sant til noen som ønsker det og som trenger det. Og det er sånn som gleder mitt hjerte. Det vet dere, jeg blir veldig glad av å dele. Til dere som vinner, så er det sånn at kurset må startes i 2023. Du kan godt vente litt og starte til høsten, men det må startes, altså startdato, en eller annen gang i 2023. Men vinnerne da bestemmer selv når de vil starte. Jeg kommer til å kontakte vinnerne på e-post, så de får en e-post av meg. Men som jeg har sagt tidligere, så annonserer jeg vinnerne med navn her på YouTube og på Facebook-gruppa mi. Men det var 3 spørsmål i denne konkurransen som man måtte svare riktig på for å være med i trekningen. Og nå kommer altså svarene på de spørsmålene. Hva heter vårt nye norskkurs? Og riktig svar er Note B2 intensivkurs. For det er intensivkurs med fokus på B2. Neste spørsmål var, hvor mange skriftlige oppgaver finner man i kurset? Og det er altså over 30 skriftlige oppgaver, så det er ganske mange. Der kan man sende inn oppgaver og få tilbakemelding og vurdering på oppgavene. Så det er nok å gjøre. Og så var det spørsmålet om hvor mange samtaletimer med lærer har du på et kurs som var i 3 måneder, og det er 3 timer med lærer, altså privattimer. Men det er ikke et selvstudiumskurs, fordi man jobber jo og sender inn oppgaver og ja, holder på sånn underveis. Nå kommer vinnerne. Jeg har sittet og bare valgt ut navn. Jeg vet ikke hvem dere er, men det er veldig hyggelig for meg og annonsere disse 3 navnene. Så den første som har vunnet kurs er Nektaria Eleni Karasavidi. Du har litt vanskelig navn, litt sånn som meg. Vanskelig fornavn, du har vanskelig etternavn. Ok, så gratulerer til deg. Du får en e-post fra meg. Og så er det Alexandra Krakowska. Det sa jeg vel riktig, håper jeg. Gratulerer til deg, Alexandra. Og så er det Isabella Pajak. Jeg vet ikke om jeg sier det riktig. Gratulerer til deg, Isabella. Så det var 3 heldige vinnere. Da må jeg bare si gratulerer så mye. Og dere 3 får en e-post fra meg, der vi avtaler videre når dere vil starte kurs, og så videre. Og til alle dere andre som deltok i konkurransen, tusen takk for at dere deltok. Og jeg tror nok at jeg kommer til å ha flere konkurranser, for det er så hyggelig å dele ut noe til noen som har veldig ønske og behov for det. Så gratulerer til dere 3 som har vunnet, og så sier jeg lykke til dere andre som deltar kanskje i neste konkurranse. Takk, takk, og ha det godt!